Hei og hjertelig velkommen til et ord fra Jerusalem, programmet fra Internasjonale Kristne Ambassade Jerusalem. Mitt navn det er Dag Øyvind Juliussen, og jeg sier følg med det neste kvarteret. I dagens program skal du få høre et nytt utdrag av talen som ble holdt av Nitzana Darshan Leitner under en kristen ambassades sommerkonferanse i Gimlehallen Kristiansand tidligere i år. Nitzana Darshan Leitner er den israelske advokaten som leder firmaet Shurat Hadin, eller Israel Law Center, som er en firma eller et organisasjon som går etter terroristene i rettsapparatet over store deler av verden. I særlig grad så har de forfølgt banker som gir sine banktjenester til terroristene. Hun blir tolket av Erik Jensen, og vi går inn i talen der hvor hun forteller om terrorofferet, det israelske terrorofferet Hanna Nachenberg, som ligger i koma på israelsk sykehus. I've seen Hannah's daughter, Sarah, 5 years old, Jeg har sett hennes datter, Sara, som er 5 år gammel, dressed up in a costume to show her mother how she'll dress up in Purim, which is a holiday in Israel. Hun hadde tatt på seg et kostyme som hun hadde på seg på grunn av feiringen av Purim, som er en høytid i Israel. I've seen photos of Hannah's brother dressed up in his tuxedo wedding suit, Jeg har sett bilder av hennes bror som er kledt seg for å gifte seg, coming to show his sister how he will dress up in his wedding og han day. ville vise sin søster hvordan han skulle kle seg opp når han skulle gifte seg. Every single day, her parents come to the hospital, Hver eneste dag kom foreldrene dit, enter her room, inn i hennes rom, sit near her bed and pray. sitter ved sengen og de ber. On behalf of Hannah Nachenberg and the rest of the families of the terror victims, we'll take the cases against the banks until the end. Så på vegne av henne og andre terroroffer så ønsker vi å fullføre disse sakene mot bankene helt til vi vinner frem. The cases are not over yet, but the banks already changed the way they're doing businesses. Sakene har ikke vunnet fram så langt, men vi ser at bankene har forandret måten som de driver sin virksomhet på. The lawsuits against the banks sent shockwave in the international banking system, Fordi at det at vi faktisk gikk til sak mot disse bankene, det lagde en sjokkbølge gjennom hele det internasjonale banksystemet. that no bank agrees to provide financial services to terror organizations anymore. Og slik at det nå er ingen banker som går med på å finansiere terroristorganisasjoner lenger. No bank agrees to provide financial to Hamas, Islamic Jihad, Hezbollah. Det er altså ingen av de som gir til Hamas, Hezbollah eller noen av disse organisasjonene. No bank agrees to provide financial services No bank agrees to provide financial services to terror zones like Gaza. Og ingen av de velger å nå støtte terrorzoner, sånn som Gaza-området. There is no banking system in Gaza anymore. Da finnes det faktisk ikke noe banksystem i Gaza i det hele tatt. They cannot use any bank. This is why you see them smuggling money into Gaza through the tunnels with suitcases. De kan altså ikke bruke noen banker inne i Gaza. Derfor smugler man nå penger gjennom disse tunnelene for å få penger inn i Gaza. And that hurts them very much Dette skader de voldsomt, because they need to bring hundreds of millions of dollars into Gaza. fordi man må bringe inn hundreder på millioner av dollar inn i Gaza. They don't need it for the explosive vest or the gun or the missile. Man trenger ikke det for they need it for? They don't need it Ja, for. de trenger det ikke først og fremst for eksplosiver eller missiler eller den slags ting. That doesn't cost so much. For det koster faktisk ikke så mye. They need it to control the population. Men de trenger dette for å kontrollere befolkningen. They need to provide the population with free food
De må sørge for at befolkningen har gratis mat, free medical services, gratis medisinske tjenester, free social services, gratis sosiale tjenester, free education, gratis utdannelse, in order to gain back their loyalty, for at man skal få tilbake lojaliteten fra folket. in order to be allowed to launch missiles towards Israel from their backyards. Denne favøren er de helt avhengig av for å kunne skyte missiler fra hagen til de menneskene som bor der. And to do all that, they need hundreds of millions of dollars. Og for å blidgjøre folket så trenger man 100 millioner av dollar. In order to maintain their military, and yes, they do have an army, Dette er for å opprettholde det militære trykket, og ja, det er en egen hær i Gaza-området. their soldiers don't wear uniforms, Deres soldater bruker ikke uniformer, but they are on payroll and waiting for the day until they are called to carry out an attack in Israel. men de er på lønningslisten, og de går bare og venter på den dagen. Det er gitt et klarsignal at nå skal de angripe And Israel. until this day, they have to receive monthly salary every month. Og selvfølgelig, hver eneste dag så skal disse motta sin lønn, månedlig utbetaling. That costs money. Dette koster da penger. I regularly meet with the intelligence agencies in Israel, and they all tell me the same thing. Men alle sier det samme, eller etterforskningen i Israel sier det samme budskapet tilbake. If you cut the funding, you can cut the terrorism. At stanser man den økonomiske støtten, så stanser man også If you terrorismen. stop the flow of the money, you can stop the flow of the terrorism. Om pengestrømmen stanser opp, så stanser også terrorismen. The terror organizations need the fund. They need the money. They need the facilities. They cannot do without it. For terrororganisasjonene trenger pengene, de trenger stedene, de trenger den favøren for å kunne utføre sine gjerninger. And we will keep fighting the banks. Og vi kommer derfor å fortsette å bekjempe bankene. Now, Citibank has a slogan. Citibank er et merke som har en slogan, eller et kjenneord. We're trying to make banking easier. Vi gjør bankverdenen enklere. We have a slogan. Vi har også et lignende slagord. We try to make banking much harder to the terrorists. Vi gjør banktransaksjoner mye vanskeligere for terroristene. Where all the banks got the message and stopped providing financial services to terror organizations, Alle disse bankene har jo nå fått dette budskapet og har stanset formidling av penger til terrororganisasjoner. there is one bank that still refuses to accept this message. Det er fortsatt en bank som gjenstår, som nekter å gi etter for dette budskapet. And continues moving money to the terror Og organizations. disse har fortsatt å bevege penger til terrororganisasjonene. This is the one of the biggest banks in the world, Dette er faktisk den største banken i verden. the Bank of China. Det er Bank of China, den kinesiske bank. The Bank of China had a bank account for a Hamas activist named Shurafa, Bank of China hadde en egen konto for en av Hamas-aktivistene. who was sitting in Beijing Han var plassert i Beijing, and receiving hundreds of thousands of dollars from the headquarters of Hamas in Syria. og han mottok altså hundrevis millioner av dollar fra hovedkontoret i Syria. Once the money was hitting his account in Beijing, Når pengene kom inn i kontoen på Beijing, he was pulling the money out så kunne han ta det and ut sending it to his brother, another Hamas activist in Gaza. og sende dette til sin bror, en annen altså Hamas-aktivist som var da plassert i Gaza. The counterterrorism division in the Israeli government met with the Central Bank of China Man møtte da ledelsen i Israel, møtte ledelsen i sentralbanken i Kina, met with officials of the treasury in China, og møtte også den som finansminister eller finansleder i Kina. and urged them to close down the account. Og man påskyndet dem til å lukke denne kontoen. But the Chinese said that Hamas is not a terror organization in China. Men de sa, kineserne sa, Hamas er jo ingen organisasjon i Kina. So we took them to court. Så derfor anla vi sak mot dem. We gathered 86 terror victims from Sderot Vi fikk med oss 86 terroroffer fra Sderot. in the southern part of the country. Sderot er den sydlige delen av landet.
that got killed or injured by the missile attacks from Gaza. Disse hadde da blitt skadet eller berørt av disse missilattakkene fra Gaza. And filed a lawsuit against the Bank of China in New York. Og så anla vi sak mot Bank of China, som hadde et kontor i New York. This lawsuit drove the Chinese crazy. Denne saken drev kineserne til vanvidd. It was right before the Olympic Games. Fordi dette her var rett før OL skulle være i Kina. The Chinese sent us a warning letter, Kineserne sendte oss et sterkt advarselsbrev, a personal letter, et personlig brev. telling us to stop talking about the lawsuit. De fortalte oss, slutt å prate om denne saken. They told us that by connecting their name to terror financing, we are destroying their reputation. For at når vi koblet deres navn til terrorfinansiering, så ville jeg ødelegge deres rykte. We are ruining their names. Vi altså ødelegger deres navn. They told us if we continue to talk about the lawsuit, they will file a libel suit against us in China. Så hvis vi fortsetter å anlegge denne saken, så vil de kjøre en motrettssak, altså en troverdighetsrettssak mot oss i Kina. And will file a criminal indictment against us in China. Og vi kommer også til å ha en sak der en mer sånn kriminell art av anklage. This is why none of us is going to China any day soon. Dette er grunnen til at ikke vi kan reise til Kina med det første. But we will not stop fighting the Bank of China. Men det betyr ikke at vi stanser å bekjempe Bank of China. We will not stop fighting because our clients, the terror victims, did not stop fighting. Vi kommer ikke til å slutte denne kampen fordi våre terroroffer, de har ikke stanset å kjempe for å fungere godt lenger. Leah Bukassis was only 17 years old En ung person, 17 år gammel. when she was walking one Shabbat Hun var ute og gikk på sabbaten with her brother sammen med sin bror in Sderot i Sederot-området. when the red alert went off. Og så gikk alarmen i området. This is the alarm that goes off when the missiles are falling from Sderot. Dette er en alarm som går av hver gang som de er under et missilangrep inn i Sederot-området. In this case, you have 7 seconds to find a shelter. Da har du 7 sekunder på deg å finne et tilfluktsrom. She was walking down the street, Hun gikk nedover veien. and there was no bus stop and no building to hide behind. Det fantes ikke noe busskur eller noen bygninger som kunne skjule seg ved der hun var. So the first thing that went into her head is to protect her brother. Slik at det eneste som hun kom å tenke på var, jeg må beskytte min bror. She jumped on him and covered him. Slik at hun kastet seg over han for å dekke ham. The missile fell right near their head. Denne missilen landet tilfeldigvis rett ved der de var. Many strap nails went into their both heads. Og begge to ble altså skadet av metaller fra denne bomben. Leah was fighting for 7 days on her life in the hospital. Hun kjempet i 7 dager for å overleve på sykehuset. She died. Men hun døde. Her brother is disabled for life. Hennes bror er nå handikappet resten av livet. We will not let them kill our children and keep silence. Vi vil ikke tillate at de dreper våre barn, og vi at forblir stille. 70 years after the Holocaust, they should know that there is a price for Jewish blood. 70 år etter holocaust så skal man vite at det er en pris for det jødiske blod. Du hørte her et utdrag av en tale som ble holdt av Nitzana Darshan Leitner under sommerkonferansen til den kristne ambassaden i Gimlehallen i Kristiansand tidligere i år. Hun ble tolket av Erik Jensen. Vi takker for følget og ønsker deg en god uke med Guds rike velsignelse, og husk, be om fred for Jerusalem. Du har lyttet til et ord fra Jerusalem, programmet fra Internasjonale Kristne Ambassade Jerusalem. Jeg heter Dag Øyvind Juliussen, og jeg er tilbake igjen om en uke. Enn så lenge, ha det riktig godt, og Gud velsigne deg.